Det som gjør at disse kortene er helt unike, er at Johansen har håndmalte illustrasjoner av gjenstandene på baksiden av kortet. I 1919 opprettes Bergens Teatermuseum. En sentral person i dette arbeidet er Sigvald Johansen. Og i bakgrunnen, som vi ser her, så kan vi se det gamle teatret som ble bombet i 1944. Og her døde faktisk Johansen under angrepet. Men i dag så skal vi se nærmere på disse fantastiske kartotekkortene han har utarbeidet. Man kan si at Sigvald Johansen nærmest vokste opp på teater, med en far som jobbet på Den Nasjonale Scene. Han må tidlig ha sett den kulturhistoriske verdien i dette materialet. For han startet å samle inn gjenstander, plakater, program, kostymer, rollehefter, rekvisitter, foto osv. Da Teatermuseet ble opprettet, ansettes Johansen som inspektør, og han gir sin da omfattende private samling til museet. Og han starter nå arbeidet med å registrere alt som er samlet inn i årenes løp. Resultatet er blant annet disse flotte kartotekskortene, som han laget i 1920- og 30-åra. Her finner vi mange flotte både tegninger og gode beskrivelser på kartotekkortene. Dette gir oss verdifull informasjon om de flotte kostymene vi har i teatersamlingen. Som denne fantastiske kjolen. Dette er faktisk Nora-kostyme, som ble brukt første gang et dukkehjem ble ført opp på Den Nasjonale Scene 30. januar 1880. Og vi kan se at kostymet ble gitt i gave fra garderoben ved Den Nasjonale Scene til Teatermuseet i 1934. En annen kategori var belysning. I kartotekkortene finner vi denne teaterlykten kategorisert. Lykten er trekantet, laget av messing, og har kun glass på framsiden. Den er ganske spesiell, for den kan slås sammen, og i sammenlagt tilstand skal den se ut som en liten bok. På baksiden av kartotekkortet kan vi faktisk se en illustrasjon av lykten utslått. Så takket være Sigvald Johansen sitt systematiske arbeid med kartotekkortene, kan vi i dag fortelle spennende historier om gjenstandene i teatersamlingen og Bergens rike teaterhistorie.